Det her var jo noe satans greier da. Ok, da er turen i gang for alvor. Vi har vært ute i omtrent 2 timer. Vi har gått fra Spyterstulen innover mot Helstøggebreien. Men nå skal vi skjære oppover mot øst, opp mot Veåskaret, for i dag går turen til Østre Memretin, forhåpentligvis. Så hvis vi skal gå gjennom ruta, som sagt da, start på Spyterstulen, innover mot Helstøggebreien, opp til dette berømte Veåskaret. Ganske bratt. Jeg håper vi ikke trenger å bele allerede der. Så er det over Veåbreien, og videre til Nordryggen til Østre Memretin. Der er det nok så bratt rygg, før det runder litt til snillere terreng. Og deretter så kommer det en grønn trekant, mener jeg, opp mot toppunktet på Østre Memretin. Og så får vi se da. Yr har meldt at det skal bli tåke fra klokka 12. Storm melder som alltid at det bare skal bli lokk, altså det vil si helt gråvær hele dagen. Det ser jo ikke helt sånn ut nå. Nå ligger Alex og Evne stikker foran her, så jeg får bare komme av gårde selv. Ok, da setter vi i gang. Vi kan godt holde ganske god avstand oppe her da, bare i tilfelle. Enig. Det er jo fjellbratthet, i hvert fall oppi der. Nå nærmer det seg bratteste partiet på vei opp mot Veåskaret. Det er så mange turer hvor jeg har gått rundt med de der skarjernene her i sekken. Nå skal jeg jammen meg bruke de. Da får vi litt bedre grep og piggdekk. Ok, nå begynner det å bli småbratt her. Gikk en liten passasje der nede, som sikkert var rundt 35 grader. Der er Veåskaret. Veldig bra. Ferden videre, den går til skaret, som man ser der. Men Veåbreatinnen ligger jo da oppå der. Det som virkelig er rosinen i pølsa, det er den Østre Memretin som ligger baki der. Skaret mellom Veåbreatinnen og en eller annen fortopp til Memretin. Nå er jeg på Veåbreien. Her har jeg aldri vært før. Fy flate, og her var det fint. Se på det her da. Du ser store Veåtinnen der borte. Den ser heftig alpin ut. Vi ser Veåtinnen der, som for øvrig er høyere enn store Veåtinnen. Og så da, så er det Østre Memretin der. Det er dagens hovedmål. Det er ganske små felter, og hvis det går en og en, så tror jeg vi kan gjøre det ganske kontrollert. Ja, jeg kjenner jeg heller mot steinen, altså. Det er jo egentlig større sjanse for å skli og tryne og slå seg her på steinene miks her da. Eller tenker du stegerne full pakke? Ja, tenker stegerne full pakke. Så tar jeg den på den. Jepp, da har vi der. Veldig bra. Nei, dette er vits. Finnes ikke snarvei. Føles som dette er med håndbær. Ja, dette er helt klart en grønn trekant, i hvert fall. Det er ikke sikkert en øks hadde vært det dummeste du kan ha. Ok, det ble en liten retrett på Alex. Blir sittende litt fast oppe i krukset her. Så var det ned igjen.
Så er det 5 øks og steg her nå. Ja, vi må bare gjøre det ordentlig. Det er superlett her, altså. Nå er det Even sin tur først da. Faen, altså. Fy faen. Det her var jo noen satans greier, da. Ok, jeg ga beskjed til Alex om at det kanskje er lurere å gå ned og rundt sånn som Even gjorde. Det krukset her var rutene nå. Jeg synes det var litt for artig det der, altså. Jeg vet ikke om det er det stolteste øyeblikket mitt, faktisk. Funket å gå rundt, eller? Det var veldig mye lettere. Ja, det kan jeg tenke meg. Tak hele veien, liksom. Toppen der oppe. Jeg tror det blir en fin tur, hvis vi tar de to, og så bare snus. Ja. Skal vi bare bestemme oss for det, eller? Ja. Så de to her har jo pri over Steinhaugen. Ja, Øto er ganske enklere Steinhaugen da. Ja, hvis Men vi ser han. Vi kan se han. Omgåelse ut i bratte sånne snørenner. Commitment, altså. Selv om det her hadde vært litt enklere. Jeg har ikke utstyr til det. Nei, Jeg har ikke utstyr til det. det er egentlig litt digg. Det var kosetur, da. Nei, det var litt digg, egentlig. Det var egentlig litt At deilig. ikke det her var superlett. Og det her. Nei, fy faen, så fint der, altså. Jeg drømmer jo om sånne turer som ikke alltid må være helt jævlig. Hvilken er minst vond av? Den blå eller den andre? Gule er minst vond. Ok. Even synes jo mer syntetisk det smaker, jo bedre er det da. Hva sier du, Even? Ja, veldig fint. Fin tur, så langt. Fin utsikt da. Ja, dette var helt vilt.
på toppen av Veaskar igjen, så nå er det på tide å kjøre ned den bratta. Jeg kan ikke si Stowerdalen ser frem til det, ass. Det blir Helstøggepiggen i reprise, ser jeg for meg. Jeg skal begynne å kjøre nå, om jeg må bare rekke det lyset før det virkelig tetner seg til her. Takk for turen.